Okej. Klem mig. Stopp. Jag likar väl. Vänta till. Och för det är så hårt. Du måste köra. Okay, for the video. That she knows where to stop it. She knows this, where the pizza is getting on right here. Nå
Hva skjønner jeg? Jeg tenker at vi skal opp igjen. Hvorfor går du opp igjen? Hvorfor det? Jeg vet ikke. Gå ned på denne videoen for deg. Jeg tror det er Det er ikke farlig, det er jo det. Det er ikke farlig.